Potensa, del 1. Potensa oppstår i naturen når en prosess gjentar seg over tid på en multiplikativ måte. Et klassisk eksempel er slektstreet vårt. Anta at du står på toppen av slektstreet og ønsker å finne navnet på alle forfedrene dine. Etter n generasjoner, hvor mange forfedre an finnes det i slektstreet? Vi innser at hver generasjon så fordobles antall forfedre, siden man alltid har to foreldre. Så hvis du står her nede, så er det forelder 1, forelder 2. Og står du her, så er det forelder 1, forelder 2. Og hvis du står her, så er det forelder 1 og forelder 2, og så videre. Altså alltid en fordobling av antall fedre fra en generasjon til neste. Anta at du representerer nullte generasjon. Vi har da følgende rekursive prosess. Hva er en rekursiv prosess? Jo, det er en prosess som gjentar seg selv. A1 lik 2, altså 2 i første. Det er første generasjon. Andre generasjon har også to foreldre, så det er 2 ganger A1, og så setter vi inn for A1, som er 2, og for 2 i andre. Det gir andre generasjon. Tredje generasjon har også to foreldre. Og så setter vi inn for A2, men A2, det er jo det samme som 2 i andre. Så da får vi 2 ganger 2 ganger 2, altså 2 i tredje. Og dette representerer tredje generasjon. A i fjerde, det er 2 ganger A i tredje, altså 2 ganger den foregående. Men A i tredje, A3 er jo 2 i tredje, så da blir dette her 2 ganger 2 i tredje, altså som blir 2 i fjerde. Slik fortsetter vi, og da ser vi at mønstret er A i nte er lik 2 ganger A i n minus 1, som er altså 2 ganger 2 ganger 2 ganger 2, n minus 1 ganger, og så har vi 1 der nå, totalt 2 i nte ganger. Altså nte generasjon, da er antall forfedre som dette representerer, 2 i nte. Så n her representerer hvilken generasjon du er. Så, la oss se på den formelen her igjen. Antall forfedre du har i nte generasjon er 2 i nte. Altså nte generasjon. Tallet 2 i nte er en enkel skrivemåte for tallet 2 multiplisert med seg selv n ganger. Potensa er definert rekursivt. Rekursivt, det vil si som en gjentagende prosess. Definisjon potensa. La A være et reelt tall, og Nils være et naturlig tall. Altså et naturlig tall er 1, 2, 3, 4, og så videre oppover. Da er nte potens av A definert som
AI 0 er per definisjon 1, og A i NT er A gange den foregående, altså A i N minus 1. Kommentarer. Potenser. Tallet A kalles grunntallet, og N kalles eksponenten. Altså 2 er grunntallet, mens 3 er eksponenten til potensen. I eksempelet vårt med slektstreet så var grunntallet 2, og eksponenten representerte generasjonen. Altså eksponenten representerte generasjonen, og grunntallet var 2 også i det tilfellet. Fra definisjonen av potenser så følger det at A i NT er det samme som A gange A gange A gange A gange A, Nils antall ganger. Så det ganger A med seg selv, N ganger. Potenser hvor eksponenten N er et reelt tall, er definert. Men tolkninga av slike potenser er litt annerledes. Vi kommer tilbake til dette litt senere, men i en annen video. Regneregler for potenser. Vi har mange potensregler som er helt essensielle for regning med potenser. Felles for alle reglene er at basetallet er gitt, altså grunntallet. Setning om potensregler. La A og B være reelle tall, og Nils og Marius være hele tall. Da gjelder A i Marius gange A i Nils er A i Marius pluss Nils. A i minus N er 1 over N. Så når vi har minus der, så flytter vi altså den i kjelleren. A i Marius delt på A i Nils er det samme som A i Marius gange A i minus Nils, som kan skrives på A i Marius minus Nils. A i Marius opphøyd i Marius opphøyd i Nils er det samme som A i Marius gange Nils. Når det er parentes sånn som dette, så er det alt som er inni parentesen som skal opphøyd i Nils, altså A Nils, B i Nils. Og det samme her, når vi har parenteser, så skal alt innenfor parentesene opphøyd i Nils, altså A i Nils og B i Nils. Legg merke til at her må A være forskjellig fra 0, for vi kan ikke dele på 0, det blir tull. Og her må B være forskjellig fra 0, for vi kan ikke dele på 0, det blir bare tull. Ligning 1,64, altså denne, kalles ofte kjelleromskrivinga, siden eksponenten flyttes ned i kjelleren, sånn som det her. Eksempler på potenser. 3 i andre gange 3 i femte, da har de en felles grunntall 3. Derfor så blir det 3 opphøyd i 2 pluss 5, som er 3 i sjuende. 2 i minus 3, parentes, opphøyd i sjuende. Det er 2 opphøyd i minus 3 ganger 7, altså 2 opphøyd i minus 21. Og siden det er minus der, så er det samme som å flytte 2 opphøyd i 21 i nevneren. Men da ser du at 21 får positivt. Dette kalles altså kjelleromskrivinga. Det er en huskeregel. Kjelleromskrivinga.
fem halve opphøyd i tre, da ser vi parentesen her, gjør at den treeren her skal både virke på femmeren, altså fem i tredje, og på toeren, to i tredje. Altså alt innenfor parentesen skal opphøyes i tre. Kommentarer angående potensregning. Her er en klassisk kilde til forvirring når det gjelder potenser og fortegn. Minus 5 i andre er det samme som minus 5 ganger 5, som er minus 25. Og det er fordi at den eksponenten 2 virker bare på 5 og ikke på minus. Så 5 ganger 5, altså du har 5 skal ganges med seg selv to ganger, mens minusen står der alene, så det blir negativt minus 25. Derimot, om det står parentes foran og bak på denne måten, så er det alt inni parentesen som skal opphøyes i andre, altså minus 5 ganger minus 5, som blir da pluss 25. Legg merke til at setning 151, som er denne setningen, altså alle disse regnereglene som vi lærte om på forrige slide, har ingen regler for addisjon av to potenser. Det er fordi at addisjon av to potenser ikke gir en ny potens. Altså a i nt pluss a i nt gir 2a i nt. Og denne hører ikke naturlig med her oppe. Det er feil å skrive a i nt pluss a i nt er a i 2n. Det er altså galt. Ikke gjør den feil. Multiplikasjon. A gange a er a i andre. Addisjon. A pluss a er 2a. Ikke bland disse. Så om toeren står her oppe eller foran, er to helt forskjellige ting. Subtraksjon. Minus a er minus 2a. Så legg merke til, plasseringen av toeren, om det er der eller foran, er helt avgjørende. Hva vi mener, om vi mener addisjon eller multiplikasjon. Stryking, eller kansellering som det også heter, er kun ved multiplikasjon. 7 ganger 7 ganger 7 ganger 7 ganger 7 delt på 7 ganger 7, da ser vi at vi kan stryke to sjuere oppe og nede, og vi står igjen bare med disse tre sjuerene der, altså 7 i tredje. La oss se på det samme regnestykket, men med pluss i stedet for gange, nemlig pluss overalt. Da er det her det samme som 5 ganger 7 og 2 ganger 7. Og da er det altså 7-eren som kan kanselleres, og vi kan bare kansellere når det står gange der nå. Altså, vi kan ikke kansellere ledd når det står pluss på den måten der. Bare når det er gange. Husk det. Konklusjon. Vi kan kun forkorte, eller stryke om du vil, en brøk når man har multiplikasjon i både teller og nevner. Cobb-Douglas nyttefunksjoner. I emnet Søk 200 mikroøkonomi ved Høgskolen i Molde lærer man blant annet om Cobb-Douglas nyttefunksjoner. Det er en funksjon som beskriver sammenhengen mellom hvor mye nytte U
som også står for utility på engelsk. Man får, når man bruker to goder X1 og X2, som for eksempel kapital og arbeidskraft. Definisjon, Cobb-Douglas nyttefunksjon, også kalt produktfunksjon. En Cobb-Douglas produktfunksjon er en funksjon på formen U opp lik A gange X1 opphøyd i alfa, X2 opphøyd i beta, hvor U er nytten, X1 er gode 1, X2 er gode 2, A-en er en konstant, alfaen er en konstant, en potens, og betaen er en konstant, som også er en potens. Legg merke til at X1 og X2 er bare navn på gode 1 og gode 2, mens alfaen og betaen som er plassert oppe til høyre, er altså potenser. Kommentarer angående potensregning. Nytten U 3,2 X1 opphøyd i 1,5 X2 opphøyd i tredje er et eksempel på notasjon som vanligvis brukes, nemlig X opphøyd i en eksponent, og nede til høyre er et navn. Posisjonen øverst til høyre er forbeholdt eksponenten, altså den der. Posisjonen nederst til høyre brukes vanligvis til navn eller indeks, og det er altså den der. Med eksponent lik 3, så blir det x i tredje er x gange x gange x. Og hvis vi da har den ene indeksen, eller det ene navnet, så er det x2, x2, x2. Så navn er her altså lik 2. Mens eksponenten er 3. Så det er helt avgjørende om vi er nede til høyre eller oppe til høyre. Navn er altså bare et navn og kan være hva som helst, for eksempel 2, slik som i dette tilfellet. Eksempel på Cobb-Douglas nyttefunksjoner eller produktfunksjoner. U x1 gange x2. Det kalles en enkel Cobb-Douglas nyttefunksjon. U er 3,2 x1 opphøyd i 1,5 og x2 opphøyd i tredje. Det er også en Cobb-Douglas funksjon. U i 2 delt på 15, x1 i andre, x2 i 0,5. Eksponent og eksponent, mens 1 og 2 er bare navn.